Nei, for oss det jo viktig å ha et godt forhold til de regionene som i nord. Det skjer mye spennende innenfor mange næringer, og for oss å ha et godt forhold der viktig. Så vet vi at universitet, høyskole i Nordland har kontakter mot Arkhangelsk. Det viktig at det kan utvikle seg videre. Kultursamarbeidet er på plass, så det å nå få formalisert dette gjennom en ordentlig avtale, det blir bra. Men så har jo jeg et ønske om at vi også skal kunne bekvært greie å bygge ut næringssamarbeidet noe mer, sånn at flere bedrifter fra Nordland også ser nytten av, og kan dra nytte av den kontakten som vi har med Arkhangelsk som en viktig region i